Hei sann, her er en kort video om sammenhengen mellom mol, Avogadros konstant og U-atommassekonstanten. Så først mol. Det er et mål for antall partikler, så du lurer kanskje på hvor mye er én mol. Og det er så mange karbon-12-atomer som trengs for å få massen 12 gram. Og det er dette da som bestemmer Avogadros konstant, som er da stor N, og så en sånn A i under, stor A under, så A-en står for Avogadros, og så N, det betyr at antall vanligvis i matematikken og fysikken og sånt nå. Og her er kanskje N stor, fordi at det er et veldig stort tall. Så selve konstanten er 6,022, det er flere siffer hvis du vil ha det mer nøyaktig, og så er gange 10 i 23, og så er enheten per mol. Så det gir da den formen her, vekt med mol, så du kan regne ut vekta i masse til massen i gram ved å ta den molare massen, og så ganger du det med antall partikler, og så deler du det da med Avogadros konstant. Og likens som dette, så kan man også regne ut vekta med molarmassen, med å gange det med U som atommasseenheten ved antallet partikler. Og hvis man kikker da på disse to formlene, så ser du at de er ganske like. Så vi har stor M på venstre sida, og så er det molarmassen, og så ganger vi med antallet. Det gjør vi begge, og så har vi en del på NA der sånn, og så har vi U her i den andre formelen. Så atommasseenheten, den er da 1,66 ganger 10 i minus 27. Og sammenhengen da mellom U og NA, det er da 1 gram delt på mol, så det er enhetene, for at enhetene skal bli riktig. Og så da NA ganger U. Så med andre ord, hvis man tar 1 og deler det på U, så skal man da få et tall som er 1000 ganger større enn NA. Så det kan du prøve på kalkulatoren din. Her har jeg skrevet kilo og ganger 1000 mol for at enhetene skal bli riktig. Så du kan prøve på kalkulatoren din å ta 1 del på 1,6 ganger 10 minus 27. Og da skal du få da et tall som er 6,022 ganger 10 i 26. 26 fordi at det er 1000 ganger større, og det er på grunn av denne her sammenhengen som er i gram, mens her så beskrives vanligvis den atommasseenheten i kilo.